September 2017. Det er ikke så veldig lenge til jeg blir 13 år. Og har 105 abonnenter på YouTube. Jeg håper å fortsette med YouTube. Det er veldig gøy, men ta mye tid også. Så vi får se. Ja, det var det jeg hadde å si. Så håper du har det bra fremtid som meg. Så kanskje jeg lager en sånn her video til. Ha det! Hei, fremtid som meg. Nå er klokka 12:30 på natta. Nå er det fortsatt september. Nærmer oss oktober. Jeg tror det er 28. nå i dag. Og gleder meg veldig til 13-årsdagen. YouTube-kanalen bare vokser og vokser, og det er fryktelig gøy, for i siste video jeg lagde, da hadde jeg 105 abonnenter, men nå har jeg faktisk 217. Og den der videoen av at jeg barberte hodet, den er sett 6100 ganger. Og det synes jeg er helt vilt, så det er bare noe jeg har lyst til å drive med videre da, altså YouTube. Så håper at det blir bra. Får vi se om jeg lager en sånn her video til da. Kanskje det har skjedd noe spesielt som jeg har lyst til å snakke om, men snakkes. Hei, velkommen tilbake til en ny fremtidsvideo til meg selv. Det som egentlig er litt vilt jeg vil si nå, bare til meg selv, er at nå er det 17. oktober, og jeg har nesten 1000 abonnenter på kanalen, og det er fryktelig kult. Når jeg kommer hjem fra skolen i dag, så er det nok 1000 abonnenter, for da har jeg 984. Kommer hjem klokka 4 fra skolen. Og så håper jeg at jeg sparer på disse videoene lenge, så at jeg kan se disse videoene større. Så hei til deg. Jeg håper du har det fint. Og at du har flere abonnenter på kanalen, og at du har fortsettet. Jeg vil gjerne at jeg skal fortsette med kanalen lenge. For dette her kan gå bra, tenk hvis vi får mange tusen. Jeg må også drive med skole da. Det er jo ikke så veldig rart heller, men nå må jeg stikke, fordi nå er jeg snart nede ved bussen. Så ha det, og så ses vi i neste video. Ha det! Jeg bare sitter på rommet mitt nå. Jeg vil bare lage en sånn ny video hvor jeg liksom snakker til meg selv. Og så ser du her, hvis du ser, så liksom... Det kommer sånn at det mislykker internettet hele tiden, fordi vi har fått sånn nytt internett nå for et par dager siden. Altså nå når du ser den videoen, så funker det sikkert da. Fordi det er et godt stykke i fremtiden. Nå er det, hvilken data er det i dag? Det er jo 15. mars. Egentlig, jeg har nådd 3000 abonnenter. Jeg har sånn 3031 abonnenter nå. Når jeg sjekket. Så jeg er, det er godt over 3000 nå. Nei, det er crazy egentlig. Hilde er på sånn 178 abonnenter nå. Så hun vokser bra hun nå. Hilde! Kom! Jeg lager en liten video hvor jeg snakker meg selv i fremtiden. Du kan si noe om deg selv. Jeg er Hilde. Og jeg har sagt at liksom nå er jeg 3000 abonnenter, og du har sånn 128, ikke sant? Og det er sånn Hilde ser ut nå. Ja. Det er litt heftig da, hvis jeg liksom har disse videoene, så kan vi se på dem. Jeg skal fikse internettet, og så skal jeg spille litt, og så skal jeg på tennis klokka 7. Ha det bra. Jeg er nå ferdig med her i dalen. I morgen, så er det 1. desember. 2018, og jeg skal bytte over til navnet Highground, for nå kommer jeg bare til å snakke engelsk, så vi får se hvordan det går. Jeg tror det kan bli herlig. Jeg tror jeg kommer til å kjapt få den engelsken til å sitte inn, og jeg tror at mange kommer til å begynne å bli bedre til å lytte til engelsk, skrive engelsk i chat og sånn, så jeg tror det kan bli herlig. Når jeg var på min forrige rom, og da husker jeg sa at jeg var på 3000 subs, 3000, nå i dag nådde jeg 30.000 subs. Det er 10 ganger så mange subs som sist. Det er helt, helt, helt sykt. De har nå 1 million på YouTube. Det er the big goal. Det er the big goal for meg. Virkelig. Det er det jeg håper jeg kommer til å klare. 100.000, det er sånn at jeg skal klare. Det er ikke snakk om. Oi, nå ble det voldsomt mørkt. Ja, nå avslutter jeg her siden det ble så pissmørkt. Ha det bra. Ok, så nå har jeg fått endret navn fra Eiridalen til Highground. Og nå skal jeg spesielt også endre banneret. Nå fra sånn Eiridalen-banner nå til Highground banner, sykt, sykt, sykt heftig banner. Og det lagrer. Kom igjen. Og nå står det Highground her også. Boom! Og det der ser helt utrolig ut. Det ser helt, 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 helt sykt ut. Ja, det er julaften i dag. Det er et perfekt tidspunkt til å lage sånn fremtidsvideo, egentlig. I morgen er det bursdagen min også. Jeg fyller 14. Åh, fyller 14 i morgen. Jeg har
35.500 cirka. Hvor jeg barberer hodet, husker jeg ikke helt. Det er sikkert sånn 250.000 eller noe sånt greier. Kanalen bare vokser. Jeg skiftet over til engelsk nå 1. desember, så det har gått nå snart en måned på engelsk. Og jeg startet jo på 30.000 når jeg skiftet, og nå er jeg på 35. Sånn ser ille ut nå, så kanskje... Babyface. Ha det bra. Åh, det er veldig sjukt. Cringe hver gang. Jeg har også fått meg en tredje skjerm nå. En Philips-skjermen her, så det her er setup mitt. Ser jo helt råbra ut. Jeg kommer til å få en ny puls snart også. Jeg liker den hvite pulten, men den er alt for tynn. You know? Så jeg skal få en tjukkere pult. Sånn at siden jeg også har fått den her. Ser kanskje ikke hva det er, men stativ. Det er stativ til de tre skjermene. Nå er jeg på 41.000 abonnenter på hovedkanalen min, Hagan. Og så er jeg på 29.000 abonnenter på streamingkanalen. 3.000, ikke abonnenter, men følge har jeg på Instagram. Skal streame nå straks. Fikk bare rydda rommet mitt, ser ganske clean ut og noe sånn. Oppå der, ikke sant? Å fy, da har jeg mitt lær. En hel bunke. Fikk nettopp vite at jeg ikke kom videre på DreamHack Raid til finals, men... PlayStation 24. plass i andre omgang, holdt jeg på å si, til kvalifiseringen til semifinalene. Eller til semifinalen, så jeg får veldig fornøyd med det. Kom på 216. plass, så kom det sverre ikke videre til finalen. Rett før jeg byttet ordet navnet Hagan, og da sa jeg sånn, ja, jeg tipper langt det her, kan du bli kjempebra sånn. Men nei, du feilet hardt. Hvor mange subs har jeg? Jo, den er på... Åh, shit! Du har mistet subs. Jeg er på 63.400 cirka. 63.400 subs. Utligningsliv har sett 600.000 ganger nå, ish. Barberer hodet 300.000. What's up, my bro? Eirik! Vi er her, vi er live, vi streamer. Vi har nettopp nådd 70 søna, ok? Ikke søna meg, men det er helt sykt. Vent da. Klarer du å se det her? Jeg vet ikke om du ser det, men vi er på 70k. Clean! Clean! 70k nå, det er helt sykt. Og det her er takt være hver eneste legende som nå ser på streamen. Og du er riktig, du ikke tror det, det er 2400 legender som ser på streamen. Akkurat nå. 23. april. Søren meg sykt! Det skal ikke være sunt. Det er sunt, mener jeg. Det skal ikke være lovlig. Og så kanskje det her blir en YouTube-video seg selv. I don't know, du tar med en YouTube-video. I don't know. Men legit, bare vite, Erik. Uansett om det er om 2 år, du har søren meg legender som ser på kanalen min, ok? Vi snakkes, bro. I'm out. Nå er det 12. mai 2020. Jeg har 71.800 subs. Det er kult å se setupet. Jeg vet ikke om det har endret seg så mye. Men sånn her er setupet mitt nå. Vi har Alienware 4000 kroner skjerm der. Og så har vi Philips-skjerm på høyre siden der. Og venstre siden her. Jeg digger YouTube fortsatt, selv om jeg har holdt på med, jeg vet ikke, søren. Livestreaming everyday i nesten 2 år. Jeg digger det fortsatt, jeg elsker det. Jeg grinder som bare det. Jeg digger det så sykt. Jeg digger også å lage videoer. Så hvis det her kan, hvis jeg kan leve av det her, når jeg blir voksen og flere år fremover, så gjør jeg det. Da gønner jeg på med streaming og YouTube og hele den pakka der. Bare husk å ikke utslide deg helt, fordi du jobber seriøst. Ja, du bruker mye av fritiden din. Så husk å ta pauser også, ok? Snakke, folkens, i neste video eller stream. Ha det bra! Der har vi den. Jeg skulle egentlig lage den her litt tidligere, for da er jeg allerede inne i sommerferien, ikke sant? Ikke veldig langt inne i sommerferien, en uke, men jeg skulle egentlig lage den her for en uke siden, fordi jeg har jo sluttet på ungdomsskolen, da. Og det var derfor jeg egentlig skulle lage den videoen her, ikke sant? Så bare liksom si noen tanker rundt det og sånn, da. En veldig fin avslutning. Utrolig rart å være ferdig med ungdomsskolen. Nå er det 2 måneder med sommerferie. Etter sommerferien så har jeg tenkt å lansere HG Cup 2020, med da mest sannsynlig 10.000 kroner prize pool. Allerede i morgen nå er vi, by the way, chapter 2, sesong 3. Deilig å være ferdig med ungdomsskolen. Planen er å fullføre videregående, få så gode karakterer jeg klarer. Jeg kommer til å gjøre det så bra jeg kan på skolen. Altså, jeg kommer til å øve alt jeg kan til prøver. Jeg kommer til å ta meg timer hver eneste dag i en ukestrekk, om det må. Også etter videregående, ta et friår, eller 2 eller 3, for å bare satse YouTube, se om det går. Går det, da fortsetter jeg. Går det i DAS, bokstavlig talt? Greit, da har jeg en plan B. Da har jeg gode karakterer på videregående, som gjør sånn at jeg kan studere. Fylle 16 om et halvt år, ish. Takk for praten, Erik. Takk for praten. Jeg koker, jeg må ta på meg noen vifter, og komme meg til sengs, fordi nå nærmer klokka seg halv 4. Yo, Erik, dette er en kort... fremtidsvideo. Og så er det jo alltid korona-greiene. Det er ganske strengt nå. Vi har rødt nivå på videregående og sånn. Jeg har nå
gjort om min andre kanal, Hagen Streaming, nå for sånn 4 dager siden, om til Hagen Highlights, og så kommer jeg til å legge ut alle Fortnite Highlights på den kanalen. Hovedkanalen har nå 83.500 subs. Det kommer til å bli kult å se de fremtidsvideoene her i fremtiden, ass. Vi snakkes. Bye. Nå er det jo da 28. februar 2022. Vi har nå over 90.000 abonnenter på kanalen. Vi har litt over 91.000 faktisk. Og vi er på vei mot 100.000 abonnenter. Fortnite Chapter 3 er ute, og jeg digger Fortnite Chapter 3. Det har gjort sånn at jeg har streamet mye mer i de siste enn det jeg gjorde siste halvår i fjor. Jeg har også vært veldig flink til å kunne legge ut en video hver eneste mandag nå, så jeg har vært veldig konsistent på videoene. Jeg har lagt ut en video nå hver mandag i cirka 20 uker, og jeg har lyst til å fortsette med det fremover nå i år. Og målet er å få 100.000 abonnenter på denne kanalen før jeg fyller 18 år, som er 25. desember i år. Så hvis du ser på denne videoen, og du enda ikke har gjort det, vær så snill, gå ned, abonner på kanalen, for vi er under 9.000 abonnenter unna. Om dere likte at jeg delte disse personlige fremtidsvideoene med dere, så må dere huske å legge en like på videoen, fordi da er det mulig at jeg deler enda flere fremtidige fremtidsvideoer. What are you waiting for? Click it! Click it! Click it! Come on, click it! Come on, come on!